Heia. Du vet helt sikkert at Jesus er den eneste veien til himmelen. Jeg har jo sagt det mange ganger her, men det viktigste av alt er jo ikke hva jeg sier, det er jo hva Bibelen sier. Og vi ønsker å bli mer kjent med Gud, så tar vi oss tid i Bibelen, i Hans ord, og så ser vi hva den sier, og hva den forteller oss, og hva den viser oss, og så videre. Nå er det jo sånn at kanskje jeg og du, i hvert fall jeg da, men om ikke du har tatt imot Jesus, så har jeg lyst til å oppmuntre deg til å gjøre det, til å prøve dette. Fordi at jeg har erfart i alle disse årene, jeg kunne aldri ha tenkt meg å gå tilbake til noe jeg levde i før. Nå var jo jeg riktig nok tenåring når jeg tok imot Jesus, men jeg opplevde at det har forandret livet mitt så enormt mye, og alt jeg har erfart med han, det har gitt meg så stor glede, en så stor frihet. Jeg er så avslappet i dette livet jeg lever med han, og det er så godt å tenke på at jeg trenger ikke å streve og stresse med en hel masse greier. Jeg hviler i det fullbrakte verket som Jesus gjorde på korset. Det er det som jeg synes er så vidunderlig, og det er jo så avslappende. Han Kai trenger ikke å stresse med noen ting, for Jesus har allerede gjort det, og så lever jeg i dette verket. Men så blir jeg mer kjent med Jesus, og så vokser jeg videre i det livet, og så videre og så videre. Og det har jeg lyst til å oppmuntre deg til å prøve. I Johannes evangelium kapittel 11, vers 25, så sier Jesus, «Jeg er oppstandelsen og livet. Den som tror på meg skal leve om han enn dør.» Og det er veldig, veldig sterkt å lese dette. For mange år siden, før mobiltelefon og alt sånt, så ringte telefonen på natta, og det var jo ute i stua, så det er ikke ofte telefonen ringte på natta, så da sprang jeg opp og tok den, og lang historie kort, så kom jeg til dette hjemme. Der var det en mann som hadde fått beskjed fra legen at han har maks 3 måneder igjen å leve. Jeg var der og pratet med han, og han gråt som bare det. Livet var jo over. Og så spurte han om han hadde tatt imot Jesus, og det visste jeg jo at han ikke hadde gjort. Så sier han, nei, det hadde han ikke gjort, men nå kunne han tenkt seg å prøve dette. Og så ba vi frelsesbønner, og jeg ba først, og han ba etter meg da. Og så i det jeg sier, Jesus, jeg ønsker deg velkommen inn i mitt liv, og så nevnte jeg jo da hans navn. Og når han gjentok dette, så sluttet han med en gang å skrike. Og så sa han, Kai, nå kan du bare slutte, nå er jeg ikke redd for å dø lenger. Denne mannen levde ganske nøyaktig 3 måneder etter dette, og så døde han. Så pratet jeg med sønnen hans etter begravelsen, og han sa, pappa, han var ikke redd en eneste dag for å dø. Men det siste han sa på sykesenga, det var at jeg og du, vi skal ses igjen i himmelen. Er ikke det vidunderlig å se hva som skjer i menneskets liv, i mitt og ditt liv, når vi tar imot Jesus? Sånn er det å være frelst, og ha Jesus som Herre i livet, og så videre. Gud velsigne deg, og ha en vidunderlig dag.